staten. Det skjedde løpet dagens dobbelt to kommentar. Vi går kjapt ut av en GoldenEye SF. En GoldenEye SF inn på den første svingen for at du one shot only. Vi har galopp for nummer 7, I do it my way. Lenger ut så finner vi også The Grand Janky. GoldenEye SF, GoldenEye SF, som før galopp lenger bak, har det også vært 5 Ohio Royal. Der en GoldenEye SF favoritten her opp mot plassering først til 500 meter. Og det en 12 runde mål, en GoldenEye SF, begge det fullt av 2 one shot. Only først i andre spåret, Grand Janky er bak seg nummer 4, Fyodora Toft. Hest nummer 7, de skal få galopp. En GoldenEye SF og nummer 2, one shot only opp til Grand Janky. Vi har der bak nummer 3, Sorel Arik. Gir Theodora Toft i andre utvendig, der bak sitter 6 and up genius. Kommer mot plassering første tus med en GoldenEye SF. Og den 14,6 med en GoldenEye SF nå fullt fart inn på den siste svingen, fullt av nummer 2, one shot. Only kommer der bak nummer 6, en up genius. Rundt den siste svingen så leder inn GoldenEye SF. GoldenEye SF fort bak på 0,6, en up genius med også nummer 2, one shot only. Tidlig på oppløpet her med nummer 1, GoldenEye SF. GoldenEye SF har forlatt konkurrentene her. Bak på kommer nummer 6, en up genius. Og det er Ove Vassberg her i dagens dobbelt 2, suveren vinner her en GoldenEye SF, som vinner så det kamp mellom 6 and up genius og 4 Fyodora Toft. Andre til 4 Fyodora Toft, så 6 and up genius.